Da er vi på tredje og siste punkt her på spørretimen. Spørsmål. Så da er jeg helt åpen til salen og spør. Det gjelder øvingene, eksamene, praktiske spørsmål, hva som helst. Er det ting dere lurer på, øvingene? Alle kan bruke biominalkoeffisienten på kalkisen. Alle kan slå opp normalfordelingen i tabellen og finne gauss av z. Alle kan det. Vi har 4-5 sider som viktige i formelsamlingen, der vi samler opp og oppsummerer kapitlene i tabellform. Side 28, 60, et eller annet. 86 var et eller annet lurer i. 48 var regnereglene. Sentralgrenseteoremet. Tror dere det er hot? Ja. Ja. Hva er sentralgrenseteoremet sier? Ja, det er også bra at vi skal si det høyt. Når vi har veldig mange forsøk, og når antall forsøk blir stort nok, så vil summen, eller gjennomsnittet, eller summen om du vil, av de forsøkene, mer og mer nærme seg normalfordeling. Uansett om hver enkelt av de forsøkene, uansett hvilken fordeling de individuelle forsøkene har. La oss si at du har 100 x'er, 100 stokastiske variabler, eller 100 forsøk, og hver enkelt av de forsøkene er hypergeometrisk fordelt. Så vi har x1, x2, x3, x3, pam, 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 og x100, og alle er hypergeometrisk fordelt. Og hypergeometrisk fordelt, er det kontinuerlig eller diskret? Diskret, ja. Det stemmer. Men på tross av det faktum at hypergeometrisk er en veldig stor og komplisert formel, den var kjempekomplisert. Men når vi tar summen av dem, hva vil da x-bar, eller gjennomsnittet av dem, eller summe av dem, av de 100 forsøkene, hvilken fordeling vil den ha? Ja, normalfordeling som er kontinuerlig eller diskret. Det er rett, den er kontinuerlig. Så selv om vi starter ut hakkete, selv om vi startet ut hakkete, og vi startet ut med en kjempekomplisert uttrykk for hver enkelt sannsynlighetsfordeling til de stokastiske variablene, eller til de gitt til de forskjellige forsøkene, så ender vi opp med en glatt, fin, enkel normalfordeling, uansett hvor brutalt fordelingen er som vi startet med på hver enkelt av 100 forsøkene. Så snittet x-bar er normalfordelt. Selv om hver enkelt av de x-ene har en helt annen fordeling. Dette er djupt, altså. Og dette er viktig. Så hvis jeg spør dere om 10 år, hva sentralgrenseteoremet er, så har jeg lyst til at dere skal i hvert fall huske at det var et viktig ting. Og det sier noe om, hva skal jeg si, litt veldig forenklet sagt, loven om mange forsøk. Loven om mange forsøk er sentralgrenseteoremet, så sier noe om fordelingen til et forsøk der vi har gjort mange forsøk. Og det er jo det vi gjorde i forrige time med, med e av x-bar og var av x-bar. Det er jo ofte knyttet opp på sentralgrenseteoremet. For da er altså tyngdepunktet, hva kan vi si det, vil det forandre seg eller være uforandret? Altså når vi har x-bar sammenlignet med hver enkelt av de x-ene, vil tyngdepunktet være det samme? Ja, tyngdepunktet vil være det samme, mens usikkerheten, den blir mindre. Har øvingene gått greit? Ja? Øving 7. Oppgave 1 finn i øving 7. Skal vi se på det.
Øving 7, sånn. Øving 7, A, B, C. Ja, det var den her, men den bilen, altså de som solgte, antall solgte biler per dag. Det var den oppgaven, og så var det en Finn. Hva er sannsynligheten for at Slattelem selger mer enn 220 biler i året? Det er spørsmålet. Det er lurt, det er for helfagsproduksjon. Ja. Ja, med og uten. Det er et vanskelig punkt. Slik at spørsmålet er om heltalskorreksjon, det er vanskelig, og til det vil jeg si at se på hva som ble gjort her med og uten heltalskorreksjon, men det viktigste er at vi liksom forstår hvordan vi gjør det uten heltalskorreksjon, for det må vi få på plass først. La oss se liksom på fasiten. Der og sånn. Og sånn. Ja, og hvis vi gjør det uten heltalskorreksjon først, så er det, skal jeg til å si, bare sånn fasiten. Bare sånn som dette der. Altså, bare. Men det her er ekstremt viktig, altså. Det der. Så tips. Gjør den oppgaven der en gang til. Men når du har heltalskorreksjon, da gjør du egentlig akkurat det samme. Bare at du skyter inn en 0,5. Det er et godt spørsmål. Hvorfor gjør vi det? Skal vi se. Da går vi tilbake til kompendiet. Og et veldig godt spørsmål. Hvorfor skyter vi inn en pluss 0,5 den ene gangen, og minus 0,5 den andre? Kanskje heltals. Heltals. Ja, for hvis vi ser her, det er det at, la oss si at den blå her, det er på en måte den eksakte fordelingen. Og den eksakte fordelingen, altså antall biler, er jo diskret. Det vil si at det er liksom enten en bil, eller to biler, eller tre biler. Det er ingenting som heter en og en halv bil. Så x-en, antall biler, er et diskret stokastisk variabel. Og den tilhørende sannsynlighetsfordelingen, det er den blå. Og da er det bare sånne søyler, og så hakket det. Men hvis du selger nok biler, for eksempel 220 biler, da blir den hakkete tilnærmet lik, men ikke helt riktig, men tilnærmet lik en glatt kurve, altså den svarte kurva der. Men vi gjør en pitteliten feil, og det er da at egentlig så skal vi regne ut det røde arealet her. Altså vi skal regne ut den der, og vi skal regne ut den, og vi skal regne ut den. Og summere en M3. Det er på en måte eksakte svaret. Men når vi tar for eksempel P av X er mindre lik 2, sånn som her da, og bruker den svarte linja, da regner vi ut dette arealet her, som er under linja her nå. Men da går vi glipp av den grønne her, hvis dere ser det, må kompensere for at vi sløyfer dette rektangulære arealet. Slik at på grunn av at vi gjør en liten feil, så sier vi at ja, vi vet at vi da mistet det arealet her dessverre. Men i stedet for å ta arealet fra 2, da, hvis vi tar det fra 2,5 og tar med det der, da blir det litt bedre. Og det er forklaringen. Så hvis, og ditt spørsmål er hvorfor akkurat en halv, hvorfor ikke 0,7? Og det er et godt spørsmål. Men vi ser det at hvis vi tar med fra 2,5 da, som er her, da får vi akkurat det vi skal, det grønne her. Så det kunne vært 0,6 her, men i alle fall 0,5, det er sånn best practice, som er i alle fall litt bedre. Slik at, jeg har ikke lyst til å gjøre, jeg vil at dere skal vite om heltalskorreksjon, og det er sånn at da gjør vi feil litt mindre. Det er bare for å ta med det grønne arealet der, og da blir liksom tilnærmelsen enda bedre. Det er egentlig hele poenget, og derfor, når vi gjør heltalskorreksjon i oppgaven der da, så gjør vi sånn og sånn, så ser vi neste oppgave, gjør vi nøyaktig det samme en gang til, men her må vi trekke fra, fordi at her er større enn, og da blir det på en måte andre veien. Og det her er veldig komplisert, slik at de vil ikke at vi skal liksom bli forvirret av det her, for om du tar med en 0,5 ekstra, eller trekker fra en, det er såpass god tilnærmelse likevel, ofte, at det betyr ikke så veldig mye.
Men vill att dere skal vite at fordi at vi mister litt areal, eller får litt for mye areal, så går det den ene eller andre veien. Siden når det er større enn, da skal du trekke fra. Når det er mindre enn, så skal du legge til. Og det her står i formelsamlingen på følgende sted. Er noen som greier å finne det før med? Heltall. Formelsamlingen. Skal vi se. Vi kan for eksempel se det på side 92, hvis alle slår opp på side 92. Det er sånn at hvis vi starter med en diskret fordeling, og antall forsøk blir stor nok, så vil det før eller senere bli hvilken fordeling? Normalfordeling. Så hvis vi tar bare nok forsøk, så blir fordelingen normal til slutt. Og så har vi spesifikke kriterier for hvis vi starter ved binomisk, hvor mange forsøk må vi da ha for å ende opp med en god tilnærmelse lik normal. Hvis vi starter med hyper, hvor mange forsøk må vi da ha for å ende opp med normal. Og det har vi kriterier for i hvert enkelt tilfelle. La oss se på at dersom på side 92, veldig bra spørsmål her. Side 92 i formelsamling. Så ser vi det at dersom en eller annen rar betingelse er oppfylt, at vi har tilstrekkelig forsøk og så videre, da vil sannsynligheten være veldig lik normalfordeling. Og når normalfordeling, da er det gitt ved Gauss. Så da kan vi bruke Gauss, og det er bare tabelloppslag. Når det er mindre enn, eller lik, skal vi da legge til, eller trekke fra en halv ifølge den formelen der? Legge til. For der ser du, når det er mindre enn, så er det pluss 0,5 foran. Når det er større enn, skal du da trekke fra, eller legge til 0,5. Da har det trekket fra, det er helt rett. Slik at hvis vi går tilbake, og det her står i formelsamlingen, og hvis vi da går tilbake til oppgaven, så ser vi her, er det større, når det er større enn her, skal vi da legge til eller trekke fra? Trekke fra i følge formel. Så vi har bare brukt formelsamlingen på side 92. Og da ser vi at siden oppgaven spør om mer enn 220 biler i året, større enn. Når det er større enn der, ja, da er det minus der i følge formel. Men det viktigste er at dere greier å gjennomføre oppgaver, om dere har med eller uten den 0,5-en. Det er så lett å ta feil om det var pluss eller minus foran. At jeg vil bare at dere skal vite om helhetskorreksjon, at det går an å gjøre relativt enkle grep for å få det litt bedre. Men det å regne den type oppgaver her, det er viktig. Så det er et veldig godt spørsmål, så regn gjerne en oppgave der en gang til, i hvert fall uten helhetskorreksjon. Det anbefaler dere. Godt spørsmål. Men når vi regner med normal fordeling, da er det kun det gjennomsnittet for jobben. Det blir EVX-varer som varer og varer. Ja, altså det stemmer. Altså når du har normal fordeling, så er en normalfordeling et tabelloppslag. Og da er det, det kan være avhengig av hva som er normalfordelt da. Men hvis x er normalfordelt, med my og sigma i andre sånn,
så betyr det at e av x er lik den forventningsverdien. Så det er hvis det bare en sånn variabel er normalfordelt. Men ofte er det sånn at et gjennomsnitt kan være normalfordelt. Hvis den er normalfordelt med en eller annen my, og så ofte sigma i andre del på n, så betyr det at e av x er lik my, og var av gjennomsnittet er sigma i andre del på n. Og da ser vi, hvis vi har bare en variabel, så har den et tyngdepunkt, så da går den sånn som det her. Og se at den går sånn. P av x lik x. Og så x her, og så har vi der og der. Og så går den sånn. Nå må vi tenke på. Sånn, da har den et visst tyngdepunkt sånn. Og hvis myen da ligger 3 her, for eksempel, da sier jeg at det er 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og så hvis myen er 3 da, for eksempel. Og hvis vi da skal regne P av x bar lik x, lille x bar, og da er det x bar som er der. Hvordan er fordelingen, sannsynlighetsfordelingen til gjennomsnittet x bar? Hvor er tyngdepunktet hen? Hvor er tyngdepunktet hen på den grønne x bar? 3, ja. Det betyr at ja. Sånn. Og hva er, la oss si at den der da er ja, 1 cirka. La oss si at den der er 1. Og så har vi n lik 150. Hvordan blir den grønne grafen? Cirka. Smal, ja. Bra. Blir den høyere eller lavere? Eller å si at det her er ja, ja, ikke tar det grønt da. Tar det 0,1 0,2 0,3 og så her er 0,1 0,2 0,3 0,4 0,5 0,6 Vil den grønne være høyere eller lavere? Hvorfor vil den være høyere? Ja, for det samme areal, ja, må være under dem. Så da vil jeg tippe at den her går noe sånt. En del høyere. En sånn. For hva kan du si om det arealet her? Ja. Areal er lik 1. Og hva kan du si om det arealet her? Ja. Så den, når du skviser den som en ballong, da, når du skviser den sammen, så må den presses opp på, i vertikal retning. Presses sammen ballongen, så blir det lenger opp. Så normalfordeling er bra. Er det et vanskelig fag? Det er litt vanskelig. Ja, det er det. Jeg er enig i det. Er det et artig fag, synes dere? Det er ikke artig? Nei, ok. Det var artigere med matte i fjor? Ja. Men ser dere nytten av statistikk da? I økonomi og logistikk for eksempel? Ja. Hæ? Ja, hvis det er god vilje til, så gjør det det. Ja. Men i
kurset her så har vi laget en del øvinger der vi prøver liksom vinkle det inn mot logistikk og økonomi og sånne ting. Så da ser vi det i hvert fall med litt goodwill. Skal vi se, i dag er det mandag. Da har dere hele tirsdag, hele onsdag. Og så har dere to hele dager. Så da foreslår jeg, i morgen er det prøveeksamen. Og det er self-regulation, så dere skal være lærere selv. Og hvis dere har ikke skrevet ned prosentpoengmetoden som vi ser på tavla, så bare går dere inn på Himalex og ser det. Så setter dere karakter på dere selv. Så i morgen får dere en karakter. Ja, så snart eksamen er ferdig egentlig. Eller vil dere skal vente? Eller skal vi bare kjøre på? Skal legge det ut i dag, ja. Ja, ok. Da får vi mange, mange hits og mange views på Hiv og Lex. Ja? Øving 6, oppgave 2, David. Kan vi se. Øving 6. Øving 6. Dette er øving 6, og oppgave 2. Det dreier seg om normalfordeling, ja, og investering og økonomi. Og så var det to David, var det du sa? Ja. Finn variansen. Og da var spørsmålet. Ok, det var et godt spørsmål. La oss se litt på det. Så to David. Ser vi litt på det her nå. To David. Skal vi se. To David. Der. Så før vi gjør det da, så kan vi bare se på det her. Og vi skal finne verdien på en aksje. Forventningen til verdien på en aksje. Og forventningen av verdien aksjer totalt, det er antall A-aksjer pluss antall B-aksjer, var det ikke det? Og David, ja. Er ikke dette her? Det er Zeta, ja. Sorry. Skal vi se. Der, ja. Er vi. Ja. Der. Og da ser vi det at det vi skal gjøre her, det er å finne usikkerheten, variansen, er det her, til verdien. Og så har vi en A-aksje og en B-aksje. Og da bruker vi regneregler her. Og hva må vi anta derifra til dit? Ja. Det er bra. Og da får vi hva man gjør med konstanten. Opphøyet i, ja. Og da blir det her, når vi setter inn tall her da, og det er 125.000 aksjer i A-aksjer og 100.000 B-aksjer, så blir det et fantastisk stort tall. Så det her er sånn kalkespørsmål, og det er, la oss se på det, for det kan være litt vanskelig. Alle tar frem kalkesen, alle sammen nå. Ta frem kalkesen, så skal vi regne ut dette her sammen. Kalkes. Håper alle har med seg kalkis, det må vi i hvert fall ha på eksamen. Var av V er lik N av A i andre. Du ser, nå skriver jeg opp formlene først. Jeg går ikke rett på tall. For hvis du har gjort feil tall, og dere har rett formler, så får dere i hvert fall ganske mye poeng. Det der ganger var av A, var av XA, pluss Nils Bjørnar i andre, ganger var av X Bjørnar. Og så kommer det. NA, det er 125.000 A-aksjer. Det er antall A-aksjer. Opphøyd i andre. Ganger varianten til A, den vi regnet ut før, den er 16 i andre. Pluss antall B-aksjer, som var 100.000. Vi har 100.000 av B-aksjer, som er 100, 1, 2, 3 i andre, ganger usikkerheten på B-aksjer, som er 25 i andre. Nok.
i andre. Hvordan gjør vi dette? Det et veldig godt spørsmål. Hvordan regner vi ut så store tall? Hvis vi bare setter inn, hva får vi på kalkisen da? Det står altså 10,25. Sånn, og så står det sikkert E på kalkisen, gjør det ikke det? Ja, E og så pluss 12. Sånn står det på kalkisen. Ja, jeg vil kladde litt her, for at sånn skal jeg ikke skrive besvarelsen da. Jeg skriver kalkis i. Kalkis, der står det 1,025, var det? Sånn. Riktig. Så tar jeg bort, for dette skal vi ikke skrive i eksamen da. Så får vi dette. Får alle det? Opp med hånden så får de i et eller annet. Ok, bra. Og det rett. Rett. Men hva for noe? 10. 10 det, ja. Helt rett det. Og hva pluss 13? Opphøy. I 13. Helt rett det. Helt rett. Slik at det her kan vi skrive som 1,025 ganger 10 opphøyd i 13 nok kvadrat. Det er svaret. Men så har du gjort det sånn at du delte opp sånn at du får 3,4 for at du må bruke den senere. Ja. Det der trenger du ikke gjøre. Altså, det her er like bra. Så om du har skrevet dette, så har du fått full pott. Så om du skriver dette, og det er greit, så er det helt i orden. Men hvordan har du regnet deretter? Hvordan klarer du å gjøre? Grunnen til at jeg gjorde dette der, er det at hvis jeg i neste omgang skal ha variansen, nei, er standardavviket til V? Hva er det gitt ved, nå er det formel? Kvadratrota av variansen. Som er var av V. Og er det noen som kan ta bare kvadratrota av det tallet der, så kan han få? Ta kvadratrota av dette tallet. For det her blir jo noe kvadratrota av. Sånn 1,025 ganger E opphøyd i 13. Sånn. Gange nok kvadrat. Og hva blir det? 3,... Bare si hva som står der. 3,... Ok, men det er det samme som 3,20 gange 10 opphøyd i millioner. Hva er det? Opphøyd i 6, ja. Bra. Og så skal det stå nok eller nok i andre her. Nok, ja. Slik at da ser jeg at variansen, det er jo bare kvadratrota. Og når jeg skriver inn, eller standardavviket bare kvadratrota, og det her er bare en litt komplisert måte å skrive det på, altså opp på prosjektøren her, for da slipper vi litt arbeid etterpå, men vi gjør det veldig enkelt. Bare glem ligning 48 der. Ikke skriv det på den klønete måten der, bare skriv det på den måten her, og det er helt ok. Dette er riktig. Helt ok å skrive på den måten. Men med å skrive på den måten der, da greier jeg å lese ut variansen bare ved å stirre uten å regne. For ser dere hva variansen er? Nei, ser dere hva standardavviket er, mener jeg? Ser dere hva standardavviket er bare ved å stirre på ligningen 48? Ja, det er det som står inni parentesen der.
3,2 til opp i det sjette, altså 3,2 mil. 3,2 millioner. Det er standardavviket. Slik at når jeg skrev det på en litt klønnete måten der, da slipper litt billigere etterpå, for da slipper jeg å regne ut variansen, for da bare bruker stirremetoden. Så de som synes at dette er komplisert, glem det. Skriv bare dette her, 100% rett. Bra spørsmål. Bra spørsmål. Da har vi plan for morgendagen. I morgen har vi prøveeksamen. Torsdagen er siste finish. Nei, onsdagen er siste finish. Og så ønsker jeg dere lykke til på torsdag. Så snakkes vi da.